Ja, det vel rundt 10 år siden så fikk jeg trøbbel med kneet. Røska en del sener og muskulatur i kneleddet. Så fikk jeg da beskjed om at jeg måtte trene. Og det helt uaktuelt for meg å sette meg inne og trene. Så da måtte jeg begynne å finne på noe. En gammel kompis av meg sa at han drev og sykla på sti. Og det var jo da Stian. Stian og jeg hadde vel ikke sett hverandre da på 10 år sikkert. Før vi møttes ute i skauen og skulle ta første sykkelrunde. Så da holdt han på å drepe meg. Lett som en lek. Ja da. Vi startet for mange år siden. Jeg tror jeg begynte å sykle ute i skogen i 2009, og så har det jo blitt litt flere til hvert da, som har liksom ønsket å sykle og kombinere den interessen med særlig det å komme seg litt ut i skogen da. Dra på steder som ikke alle andre er. Det er jo liksom viktig for oss da. Ja, vi sykler jo ganske bra også. Selve korttråkkergruppen, det ble litt sånn til etter hvert. Det var en gjeng langrennsløpere som var delvis med i denne sykkelgjengen, og delvis kamerater av de som var med i sykkelgjengen, som hadde en klubb som het Langstakerne. De går langt. Vi sykler kort. Da var det veldig greit å komme på den. På Facebook-gruppa så vi vel over 100 stykker, men aktive så vi vel kanskje 20-25, tenker jeg. Så vi på, ja det hender jo vi på tur alene også, men veldig ofte så vi 3-4-5 til 12-13 på sommerstid da. Vi sykler veldig mye i Gulsetmarka. Det ganske teknisk, det kupert, variert. Gulsetmarka bare helt fantastisk å sykle i. Det som spesielt der jo at det et veldig stort stinett som nesten alltid tørt. Altså det nesten alltid gode forhold for å sykle der. Veldig sånn skrinnende jord, sånn at det blir veldig lite søle selv om det har regnet. Og det flate stier, myke stier, harde stier, bratte stier. Egentlig det meste. Og, ja, så vi nok ganske patrioter, vi som holder på, men det utrolig fint altså. Det det. Kjører vi ned her da? Ja. I Sarneggen. Ja, det brua hel, eller? Det ser vi jo. Det med flott ut. Brua hel! Ja, det trangt inn mot det treet der. Der subber nesten alle mann når de kommer ut. Nydelig! Det jo det bare preget av et gammel gruvevirksomhet, helt fra 1500-tallet oppi her. Og det liksom litt sånn rester av disse gamle ferdselsveiene som de brukte, som de bygde opp da. De fortsatt litt sånn restrett, så vi kan bruke dem til tida å sykle på, da, som gjør at vi faktisk kan komme oss oppover uten at det blir så alt for vanskelig å sykle oppover. Og så kan vi bombe ned på mange flotte stier, vil jeg si. Det liksom åpen fjordeskog, så det veldig, veldig sånn flott sykkelterreng da. Nei, sommeren jo en utrolig flott tid å sykle på, men det nesten litt både også, fordi det jo ganske bratt i Gulsetmarka. Du må opp før du kommer ned igjen, og det mye bakker. Så noen ganger kan det nesten være i varmeste laget å sykle rundt her. Lars Erik 1 dag eldre enn han. Vi har født 30, 40 og 50 år sammen.
Det var fint det. Det er ikke så temperatur på det. Det er deilig å se ungdommen bade. Er det fisk på jakt etter oss? Ja, jeg har sett de har begynt å sende det igjen. Så Heisommer 2 gikk på TV her om dagen. Er det noen som har lyst til å kjøre først, eller? Hvordan var det vi gjorde her sist, Rikard? Nei, jeg er ikke sikker på akkurat hvor vi dro over. Nei, nå er det 3 rammer av det som vi støttet oss til. Da. Ja, det ligger der nede. Det ligger Ja, vi stoppet jo før eller siden. lyset bak oss. Hæ? Ser det? Ja, Her var det friskt. Det her litt... det var godt med litt lufting. Og vi slår leir der, da. Jeg har 2 plater med... 2 plater med cake igjen. Grunnkjennkollen. Godalsfjell og Dalsbufjell. Og der borte, skjult bak de kolene der, er Jæren. Jæren, ja. Nei, Ja, det stemmer. nok der. Ja, jeg peker der, da. Ja, ok. Høsten er jo ja, jeg synes det er en fin tid. Det er klart, av og til er det drittvær, gjørme og dritt. Det er liksom kanskje ikke da det mest fristende å sykle. Men det er klart, når det har begynt å komme disse gode lyktene, ikke sant? Så er det ingen problem å sykle ute heller når det er mørkt. Ja, skal vi ta den her, eller? Det har liksom sin charm når høsten kommer og det blir lyktene kommer fram, så er ikke det liksom noe negativt. Da er det bare litt annen type sykling. Det har vært veldig mye vått de siste 2 åra. Det har vært sølebonanza. Røttene blir sleipe, steinene blir sleipe. Du opplever marka på en helt annen måte. Og været må en jo bare drite i. Det er alltid bedre i skogen enn en tror. Har du fått reparert fettbanken din, Lasse? Hvordan er det? Ja, jeg husker ikke. Det burde vel egentlig være i orden. Det er jo ikke før første snøfallet vi trenger den. Nei. Jeg tok med meg fettbanken ned på sandskolen nå. Nå må jeg bare gjøre noe med den. Men det har holdt lenge faktisk, og ha slangen bak, men kjører nok litt annerledes. Det blir i hvert fall når vi kjører såpass mye luft, da. Men du har ikke det nå? Oi! Oi! What? Nei, her har det gått ut litt, tror jeg. Vi har jo en sånn greie i Kortråkan at vi er nok over snittet opptatt av oppoverkruks også, i forhold til kanskje en jevne terrengsyklist. Ja, vi har vel kanskje ett som jeg har litt sånn anstrengt forhold til, som er oppe på enden av Tinnskålen. Nei, vi må jo prøve å ta det oppe for det første treet, og så til Kan det rett venstre. opp? Nei, ikke den første til høyre. Nei, den går ikke nå, tror jeg. Men ok, først på oppsiden av første treet er regel nummer 1, og så er det fritt valg derfra. Da er det bare å komme seg opp. Ja. Okay. Og så ikke ta der chicken run helt til venstre når du kommer opp. Når du kommer opp, nei, det er ikke lov. Du må opp hovedstien, liksom. Ja. Den er litt sånn veldig morsomt å ta den, og jeg har liksom kommet meg opp, men det krukset der må du ha ganske bra fart inn på. Og hvis du stopper midt i, så velter du ganske solid ned på en av sidene. Da. Så det er litt sånn der skrekkblandet fryd da, og så prøve seg på det. Nei! Jeg må få med farta opp der. Jeg måtte ha minst et gir lavere. Det blir nesten litt sånn at stiene blir litt nye når mørket kommer og du sykler dem med lys, altså lykt i stedet for dagslys. Terrenget og den Gulsetmarka som vi tror vi kjenner som vår egen bukselomme, den blir jo helt forandret når det blir mørkt.
Gikk det? Au. Akkurat som sist. Eller ikke sist, men... Nei, det gikk bra, altså. Jeg får bare huet slang bakover. Ja, hjelmen skikkelig. Nei, det gikk bra, altså. Jeg tror du sklei på... Nei, altså, jeg kom borti... Du ser det her, vet du. Jeg kom borti med styret. Ja, borti treet, rett og slett. Nei, det gikk jo bra, men hjelmen... Jeg røyk den stroppen i hjelmen, da. Så det var jo bra å ha hjelm. Oi. Det var vel den der, da. Du lå rett ved siden her, i hvert fall. Så kjennes kroppen da? Neida, det var ikke noe problem, det, altså. Jeg tok bare kålbøtte, og så var det bakhuet bak i den steinen der. Men da var det jo greit. Altså, man skulle jo tro at vi ble bedre på risikovurdering etter hvert. Det er ikke alle gjengen som er kanskje helt der. Det er ikke så mye vi tryner, da. Vi har jo ikke vært så mye på sykehus, hvis vi ser bort fra enkelte som er hyppigere gjest. Jeg tenker på Rikard, da. Det er lite konkurranse på hastighet, eller på hvor fort man skal sykle. Men det er konkurranse på hvor mange ganger man må ha foten i bakken. Men jeg tror ikke det er helt umulig. Altså, man kan ta litt tyngre gir enn meg, så du får litt mer fast. Ja, er du over? Andre gir. Tredje. De siste årene så har han jo holdt mye på med noen crux opp mot Obelix fra Tinskollen, som også er sånn akkurat de går, men ikke hver gang. Nei! Hva var det for da? Jeg var jo oppe. Det finnes unger i alle aldre, og dette er jo litt større unger som må gå ut og leke. Det må jo være litt prestige i å komme opp eller sykle på. Ja da! Ja. Så kjennes kroppen nå? Det begynner å stivne litt og... Det er greit, men jeg fikk litt sånn der piffen gikk litt ut da. Ja, du visste du plutselig litt også, eller? Neida, det var bare... Nei, det gikk helt ut. Hæ? Det gikk helt ut. Ja. Ikke dagen. Det er helt sist da, ja, for dag. Nei, men den der har jeg aldri sett før. Jeg kjørte rett ned, ja. Er det en stein? Nei, det er bare et hull. Vi fant ikke stig, og så... Det var... Nei, jeg har ikke dagen i dag, altså. Da må du bare klippe hardt på videoen, altså. Jeg synes det er bra innsats igjen, når vi har sånn kamera på plass. Ja, det blir fair Friday. Det er utrolig ganske godt på dag, da. 그세 글자 네 눈에 떠올라. Sykling er jo for oss helårsidrett. Det er helårsaktivitet. Jeg vil ikke akkurat kalle det idrett for oss da. Når fatbiken kom da, så var jo det jo midt i blinken for oss. Det utvidet sesongen. Det gjør jo at vi får en del turer som vi ikke har fått ellers. Sånn at den ikke kom inn. 조금씩 상하잖아. 오늘은 나 좀 다르게 그 말 안 할게. 사랑해. 너와 나 사이에 산을 지울래.
Det spørs jo litt hvor masse det har snødd, men hvis det snør sånn 5-10 cm, så er det jo egentlig perfekt å bare ut og sykle og tråkke løypene med syklene. Og det er jo en fordel også da hvis en er litt på for trommet sammen en litt større gjeng. Da er Rikard og Stian spesielt ganske strenge med at da må vi sykle i bredden. Altså det nytter ikke å sykle liksom en og en på rad, da skal en preppe løype. Det kan bli veldig fine stier, men det er ganske sånn streng justis da på de første turene sånn for å få lagt løypene. Hvis det kommer mer enn 10 cm snø, så blir det litt mye å sykle ned. Og der har vi vært kreative, for å si det sånn. Her går det ganske bra oppover, altså, bare så det jeg har sagt. Han har lårmuskulatur. Du må gå høyere. Du lager dårlige spor. Den ene vinteren der var ekstremt snørik. Mens vi var ute og gikk, så hørte vi jo det brakk topper på trærne rundt. Det var drøst i bakken rundt oss. Så var vi ute og sykla en dag, og så snødde det som rakkeren igjen, så det var nye runder med truger. Det var mer gåing med truger den vinteren enn det var sykling. Så tenkte jo jeg da på at jeg skulle ordne med noe motorisert. Planen var jo da at vi skulle få et par dekk som skulle ligge foran som en trommel. Og så skulle vi da montere en slede på, og så skulle vi ha en bøyle, så kunne vi da justere den. Så det var tanken. Drodla mye og snakket om det, jeg tipper kanskje et år eller to. Det var egentlig Rikard da som sa at ok, det er noe jeg prøver. Vi har jo enkelte da som har tilgang på verksted og kan sveise og skru sammen ting, og vi fikk vel tak i en elektrisk motor fra en sånn der gammel elektrisk rullestol. Ja, da er kortrockeren donormaskinen på vei inn i bilen. Her har vi topphastighet rundt 90. Den her har lyst til å ut i marka, skal vi si sånn. Da gikk det en høst med jobbing inne på verkstedet til Rikard med sveising og kobling for å få den kortrockeren til å fungere. Hvordan ser det her ut, Lars Erik? Nei, det ser jo helt rått ut. Veldig lettstyrt. Så vel. Her er nøkkelen til moroa, Lars Erik. Ok. Hvordan funker det egentlig? Nei, jeg drar i pekefingeren i denne, og så skal da den her trekkes over. Ok, og så... Skal vi se om Reodor har gjort jobben. Men batteri og sånt da, hvor ligger det? Batteriene ligger under her, og hele koblingsboksen ligger her. Ok. En motor som er koblet til da etter hvert til et kjede der, og så har vi en løs motor ved siden av foreløpig. Ok, Skal vi se om dette begynner å snurre og gå. Er du klar? Ja, kjør på. Au. Nei, ja. Ja, det er i trinn 1. It's alive. Det er trinn 2. Det er trinn 3. Kommer du til å stå og rase etter? Da er vi 60 km i timen. Vi fant jo ut at batteriene ble tappet ekstremt fort. Da kjøpte vi en 4-taktsmotor på 6,5 hester fra Alibaba til 1600 kroner. Rikard, hva er det som er i ferd med å skje akkurat nå? Ja, nå har vi jo konvertert kortrockeren til bensin. Ok, så la oss prøve dette her. First time, first kill. Putta den på, startet på første draget, bare tytt og kjør. Det var en snakkis, sånn at mange hørte om kortrockeren og hvordan går det med den. Vi trenger bremser. Og da fant vi ut at dette gikk jo alt for fort. Vi dro jo bak bygget på CVP når jeg holdt på med den, og satte i gang gassen på den, og jeg sprang jo ved siden av den bortover som bare rakkeren. Og jeg måtte slippe gassen, for jeg hadde ikke bremser når vi passerte 35. Den klarte ikke så mye. Det var litt grann snø, så spant den og stoppa, og det ble ikke noe av. Så den ligger der i deler. Det står der fortsatt og ruster, tenker jeg. Da kom sjefen inn i bildet på der jeg jobber og sa at nei, men glem den. Lån snøskuter av oss i stedet. Så tok vi egentlig kontakt med Løvenskiold. Spurte han om vi kunne kjøre løyper oppe på et eller annet sted i området deres, og da foreslo de Svalstul. Vi startet jo med bare skuter, så tok jeg med et ATV-dekk.
Fant ut at den var litt for lett, så den hoppet spratt litt rundt, så den gjorde mer ugagn enn nytte. Så tok vi et ATV-hjul med felg, fylte vi det med batteri, men hjulet ble bare liggende i midten. Da skjærte jeg opp 2 ATV-dekk, spredde de utover og la en treplate i bånd, sånn at du fikk en slodd. Og den slodden, den javna til, pluss at når det kom nysnø, så måka den vekk en del snø. Men så tenkte jeg som så at et snøskred, det skaper friksjon i snøen. Bare noen timer etter at snøskredet har gått, så det betong. Da blir det steinhardt. Så jeg tenkte at hvis vi får noe som står stille, og drar snøen foran seg, og pakker den og ruller den foran seg, så vil vi få en såle som på en måte blir hardere og kanskje tjukkere. I utgangspunktet så sveiset jeg hele greia, og så laget vi en prototype. Og så vi at den prototypen funket utrolig bra. Den funket helt til nest siste turen i fjor. Da røyk den i et par av sveisene. Vi har mange forskjellige tråkke- og preppegreier stående. Men det her den som fungerer desidert best. Det denne som trøblete. Det ser ikke så... Det greit å komme med skuteren, men å få med seg den prepperøret, det verre. De første året så var vi jo usikre på hvor traseen skulle gå. Så da ble det mange bomturer. Og med bomturer så mener jeg at vi starter, kjører, og så kjører vi oss fast med skuteren. Vi brukte en god del tid på å finne en optimal trasé. Det har vi nå funnet. Så nå har vi en 11-12 kilometers sløyfe som designet ut fra lek og moro med fatbike. Så det hender ofte at man kjører seg ordentlig fast da. Det har jo hendt, og de ivrigste blant oss har jo stått og gravd seg fram timesvis. Så ære være de mest ivrige og Rikard og gjengen, altså. Det blir fint med julebord, ja. Det julebord. Vi har hivd ned i masse trær og sånt noe i det skaret inni der. Så der skal det gå an å komme igjennom sånn etter hvert når det blir litt mer snø. Preppeutstyret vårt nå, det er knallbra. Det tror jeg faktisk ikke det er noen andre som har maken til. Vi kan starte med hva som funket bra i fjor. Og det som funket bra var jo at vi fikk gratis skuter fra CVP. Ja, de 2 siste årene for slepet. Men så pluss at det en tusenlapp i månedlig utgift, drøyt det, så da det cirka 10 000 som 10 000 pluss som du regner med det kommer til å koste. Fra Løvenskiold, gratis bomkort til prepping. Så de som skal på preppe, de bare sier det bra til meg, så låner de kort og nøkkel. Så da skal det jo være enkelt for oss at flere kan bidra til preppinga. Det ikke vanskelig når først løypa kjørt, så det ikke noe problem å kjøre. Hvem som helst kan kjøre. Det kjøretrening. Hei, Lars-Erik. Da løypene fantastisk bra. Det vi venter på nå at det skal festes ordentlig, og det tipper jeg skjer i natt og i morgen. Så dette blir veldig, veldig bra. Nydelige forhold der oppe nå. Du har ikke preset på deg nå? Ja. Nei! Nei! Jeg tar neste gang. Det kun noen handicapper som har kommet opp. Jeg flau. Fatbike-løypa på Svanstul, den ligger jo
utrolig fint til. Det oppe på Svansdulfjellet. Det ikke så veldig langt fra byen, en halvtime å kjøre fra byen på et sånt skisted, men det klart på en del av fjellet som der ingen andre drar. Jeg jo utrolig glad i det området der. Jeg har jo akkurat bygd meg hytte der oppe, så jo veldig masse der oppe. Og noe som spennende der jo det her at det veldig sånn småkollete terreng da, masse sånn bratte skar og koller, og plutselig så åpner det seg opp, og du har utsikt, og veldig sånn variert område da. Herlig. Det nesten som å kjøre på i en pumptrack når den godt preparert. Helt glatt, dosert riktig i svinger så du kan holde høy fart, og kombinert da med den fantastiske naturen. Det jo en helt unik opplevelse. Altså, for at jeg skal kunne holde følge med resten, så må jeg ha litt sukker. Derfor colaen viktig. Du kan komme med så mye powerdrikker du bare vil, men cola, det synes jeg. Og så det, folk sier at det så mye vekt. Men det spiller jo ingen rolle. Du feit, så 1,5 kilo til, det spiller jo ingen rolle. Det utrolig fint altså, når du kommer opp der, 10 minus, det liksom sånn krisp føre. Doseringene sitter perfekt, og du kan dra på, du kanskje har et lite sånn dryss med melissnø på toppen, så du får liksom den fløyelsfølelsen når du kjører da. Da det topp altså. Å sykle rundt Fettparkløpen, det litt som å gå på ski, at det varierer veldig med føre. Det kan være knallhardt og spikerfeste, alle mulige varianter. Og for så vidt også snøen rundt da kan være knallhard, eller den kan være mjuk. Det merker den jo hvis den lander litt hardt på utsiden. Det fineste, eller liksom mest spesielle naturopplevelsene vil jeg egentlig si at du får på tidlig på morgenen og sent på ettermiddagen. Det oransje morgenlyset og oransje kveldslyset som du får da, i disse her typiske sykkelmånedene januar, februar, mars, jo helt spesielt. Og deler av løypen ligger jo veldig flott til at du følger solen og ser solnedgangen. Det ikke så mange andre plasser i verden enn ville vært. Da jeg ganske fornøyd med å være akkurat der. I pray for a redemption to heal our troubled ways. Fikk du den på film, eller? Nei, jeg tilte akkurat. Oi! Du òg? Det var jeg som startet. Da var jeg på et bremse, og da hadde jeg plutselig ikke styring. Det var en sånn klassisk glattkjøring. Det var godt det ikke var vått i dag. Det var så tøft der også, så jeg hadde null styring da jeg begynte å bremse for å ikke kjøre inn i han. Så du driver med sånn der samling i bånd? Hva har skjedd med deg? Det var fantastisk. Og rett bak nå tok han igjen i det han gikk ut av løypa her. Han holdt på å gå ut der. Han havna ut her i stedet. Åh.